Svein Tore Marthinsen i Nevlunghavn. Nå er første trekket gjort. Hvordan var det med Homer i år? Jo, det ble noen da, men fikk ikke lagt ut der vi skulle, så det ble en Homer per tredje tegne, omtrent. Så nå har vi fått plassert litt bedre og satser på å bli bedre i morgen. Hvor lenge er det hummerfiske varer? Det varer frem til 30. november. Okay. Men etter hvert så dabber litt av med hummer, så da trekker du kanskje et par ganger i uka. Men i starten så prøver du å fiske stort sett hver dag, så lenge sant det er godt nok vær. Hvor mange båter er det som går ut fra Nevlunghavn med hummertegner? Det har ikke jeg regnet sammen. Det er vel 20-talls kanskje til sammen, muligens. Hvis du regner med alt, smått og stort. De nye bestemmelsene, har de noe å si på størrelsen på hummeren? Merker du det når du fisker nå, eller er det? Ja, altså jeg kan se at det har en viss effekt det her med at de slipper ut rognhummeren og de satt opp minstemålet 1 centimeter. Så du får noe større hummer nå. Lykke til videre. Takk for det. Humrene er pellet opp av sjøen og ligger i sanketegnene, Rikard. Ja, der skal de ligge over. Takk skal du ha.